Du blir kjent med bilen på en helt vanvittig god måte. Du merker hva han er god for, hva han tåler. Vippepunktene. Bilen tåler jo mye mer enn det vi egentlig tør. Så det stopper jo. Det stopper her. Da hadde jeg vært på toppen av alpinbakken i Åseral for første gang i mitt liv. Så jeg må jo si det hadde jeg ikke trodd det hadde gått. Det hadde jeg ikke. Fire biler fra Mandal skal delta i The Great African Run, et veldedighetsrally som går fra Budapest i Ungarn til Bamako i Mali. På 16 dager kjøres det 9000 kilometer. Dette betyr 12-15 timer i bil hver dag. Hans Petter Farestad vil i år hevde seg i toppen i reisekategorien og kjempe mot erfarne Paris-Dakar-team. Budapest! Bamako! Budapest! Ja. Så ser det ut, Kåfjord. Nå har vi satt oss kubb fast her i Jorma. Så nå må vi få hjelp av en Nissan Patrol. Så det var jo strek i regningarmen. Budapest-Bamako-rallyet handler først og fremst om veldedighet. Det gir Hans Petter en mulighet til å gi noe tilbake til et land han er sterke bånd til. Jeg er født og oppvokst i Kamerun. Far min var misjonær, mor min var sykepleier. I år så planlegger jeg sammen med resten av teamet, Norwegian Budapest-Bamako-team, å bygge en skole i Mali.